Ukens filmspesial begynner under opptakten til Første verdenskrig, hvor vi møter forfatteren J.R.R. Tolkien, som ukens første film, Tolkien, handler om. Det må nevnes at filmen har fått kritikk fra Tolkiens familie, ettersom den ikke har blitt laget under familiens overoppsyn. Filmen handler om Tolkiens oppvekst på århundreskiftet, hans tjenestegjøring i hæren under Første verdenskrig, og hans møte med Edith Bratt, som han giftet seg med i 1916. Opplevelsen og erfaringen han fikk skulle senere bidra til at Tolkien ble den han var, en verdensberømt forfatter. I hovedrollene finner vi Nicholas Holt som J.R.R. Tolkien, Lily Collins som Edith, samt Derek Jacobi og Colm Meaney. Regi, Dome Karikosi. Music, poetry. And what about Tolkien? I want to write something. It's about magic beyond anything anyone has ever felt before. What it means to love. To be loved. The way you follow the rhythms of language. I have to tell you, Mr. Tolkien, I've never come across anything like it. This is more than just a friendship. It's an alliance. An invincible alliance. A fellowship. I perioden 26-29 november 2008 var verden vitne til et av de blodigste terrorangrepene i vår tid, da 172 mennesker ble drept på flere steder i den indiske storbyen Mumbai. Hotel Mumbai, som var ukens andre film, omhandler angrepet med fire personer som øyenvitner. Kokken Hemant Oberoi, hotellets kelner, samt et par av deres nyfødte barn. I hovedrollene finner vi Armie Hammer, Nazanin Boniadi, Amirfam Kher og Dev Patil, hvor hans sistnevnte var med i filmen Søndag Millionaire fra 2009. Regi, Anthony Maras, aldersgrense 15 år. Switch out the lights. Under the tables. Terrorists have laid siege to the landmark Taj. With as many as 1,000 guests and over 500 staff trapped inside. We should try to gather whoever we can. Many of you have families at home. There is no shame in leaving. I've been here 35 years. This is my home. I haven't seen them. No one's coming for us. We go down the back stairs and straight out the service exit. If they hear us, we'll all die. We take our chances. Men in Black, altså kjent som MIB, er for romvesener det Ghostbusters er for spøkelser. Dødelige og bevepnet i tennene med et hav av duppeditter. Nå er de tilbake i Men in Black International, som Carl Edvard har tatt seg deg. Hvem er Anders? Og her er min anmeldelse av Men in Black International. Men in Black International er da den fjerde filmen i Men in Black-serien, og i stedet for Will Smith og Tommy Lee Jones, så er det da Tessa Thompson og Chris Hemsworth som er hovedpersoner. De har blant annet spilt sammen i Marvel-filmen Thor Ragnarok. De tidligere filmene foregikk i New York, mens denne, som titlen sier, foregår internasjonalt. Hovedpersonen heter Molly og er spilt av Tessa Thompson. Da hun var barn, var hun vitne til en MIB-operasjon, og vanligvis blir minnet til vittnene slettet. Men MIB-agentene så henne ikke. Derfor husker hun hva som skjedde. Hun oppdager noen agenter som er ute på oppdrag, og finner hun hovedkvarteret deres. Hun klarer å overbevise Agent O, Emma Thompson, om å bli en del av Men in Black. Hennes første oppdrag er å bli sendt til London, hvor hun møter Agent H, som er Chris Hemsworth. Agent H velger å hjelpe henne på hennes aller første oppdrag. Hva var bra med filmen? Filmen viser hvordan MIB opererer rundt, og det var gøy å se alle de forskjellige stedene. Tessa Thompson og Chris Hemsworth har veldig god kjemi. De var uten tvil det beste med filmen. De klarer å spille på hverandre like bra som de gjorde i Thor Ragnarok. Men hva er Men in Black uten romvesener? Romvesenene i denne filmen var unike på hver sin måte, som alltid.
Men når det kommer til skurkene i den filmen, var utvalget ikke noe særlig interessant. Jeg synes et par av skurkene var endimensionale. Heldigvis gjelder ikke det alle. Jeg synes dette funker som en morsom spin-off, og kommer nok til å se den igjen når den er mulig å streame. Men hvem vet, kanskje jeg synes den blir bedre da. Men som konklusjon vil jeg si at dette er en spin-off som funker greit nok. Så hvis du har lyst til å gå på kino og bare bli underholdt et par timer, så er dette filmen for deg. Og med det sagt, det er filmen Terningkast 4. Looks like the tables have turned. That was an incredible catch. For en måned siden snakket jeg om Pokémon-spillene Pokémon Sword og Pokémon Shield. Og onsdag 5. juni kunngjorde Nintendo at spillene skal slippes til Nintendo Switch over hele verden fredag 15. november. Altså om 5 måneder. Og med kunngjøringen kom det en ny trailer hvor du blant annet får møte cover-pokémonene Sakian og Samasenta. Det manglende ledd, det vil si den ukjente skapningen som befinner seg mellom apene og menneskene i utviklingen, har i de siste 100 årene fått forskerne til å klø seg i hodet. Og nå har en studio Laika, som tidligere har stått bak filmene Coraline og Paranorman, laget en animasjonskomedie om det berømte mysteriet. I Mysteriet Herr Link legger den misforståtte forskeren Sørdane Frost ut på en ekspedisjon for å finne den mystiske Linken, noe han overraskende klarer. Og skapningen Frost finner er ingen venn som helst. Han er lodden, han går, og han kan snakke. Det kan dessuten legges til at Link er en smule høy. Og litt kloste. I den norske versjonen hører vi blant andre Henrik Korge, Jannicke Kruse, Per Ottar Haga samt Nils Oloftebro. Og regien er ved Chris Butler. Aldersgrense 6 år. It's more like, you know, 630 pounds. No, it's the hair that makes me look heavier, I think. It's a little deceptive. It can be frustrating. He's a link to our past. Oh. A connection to our present. Oh. And a bridge to the future. Oh. Wait a second. I said, oh, like I knew what you were talking about, but I don't. On the other side of the world are my cousins. Can you take me there? I know the secret ways through the mountains. Is it hot in here? By all means, crack open the wind. No. Oh, that's better. The search for his kind. I'll bring back proof of the greatest discovery of the century. Will become an adventure. Of mythical proportions. You have killed my grandmother! Quick, quick, quick! Someone should give her the kiss of life! You're the man for the job. How's my breath? Throw me out of the pit! I think you might be a little too heavy. Nonsense! Now, give it all you've got. Oh, it's hard to know whose fault that was. Let's do it again! Om rette sier jeg takk for i dag. Og vi tar det bordet, Link. Vi prøver igjen i neste uke.